Se nähdään, että Tanska voi. Viimeinen kylppäni ove, älvä. Mä istän siellä. Man har is. Kuun med stor kraft och förma. Man har stor is i sälvet här unge. Man rammar inte den morena höga. Här. Där blinkar det vagnar och master. Vi missar det. Helvete.
fint, men ja. Ja, fint. Jag tror att vi måste pröva att fiska lite. Jag tror att vi måste pröva att fiska lite idag. Ja, det är flott vagn. En sån här vagn vi liker, han är spännande, med holmer och viker. Det är spännande vagn. Kanske det är med storöja här, kanske så vet. Här har vi aldrig varit för. Varför gick det här är steg? Sitt där hunden, far ska fäska. Dere ska slappa av här nu. Sitt där. Här ser man första storöret. Röret finns det väl inte. Men det kan vara en fin röja hvis vi är helgen. Det var en vanskelig bil. Første her. Ikke stor, men vi trenger stegfisk. Bäcken uppe vid vägplatsen, den är helt iskall. Jag klarar inte att ta bus i vikingar så fort, men det är fantastiskt bra. Det var ikke vært så aller verst dag i dag. Det var fint vær å gå og vandre i. Litt mye vind og litt kaldt, det gjør jo at det er omtrent ikke insekt. Så jeg må si at jeg savner mygga. For mygg, da er det som regel også at man får fisk. Når det er fritt for mygg, er jeg ofte har dårlig fiske. Altså. Så det er kaldt. Nå var han 3,5 grader ute. Da var klokka, og nå begynner å nærme seg 11:30.
Så i natt så, og det er helt klar himmel nu, så i natt så kan det bli frost faktisk. I hvert fall ikke langt unna. Og i Bekka i august, da har jeg ofte opplevd at det blir frost når det er klarvær. Men i en lubbali fra i elva fra Vulde, Javre, så hadde jeg faktisk 2 kilosløyer på. Jeg mistet begge, med kort mellomrom. Men jeg hadde den så på nært land at jeg ikke hadde behov for begge røyene. Jeg hadde kanskje sluppet dem ut uansett hvis jeg hadde klart å gjøre dem uten at de var skadet. Så jeg fikk en opplevelse. Det var jo veldig fint. Jeg ser i morgen, jeg har fått satellittmelding fra Rigmor om været i morgen. Det ser veldig bra ut med lite vind og opp i 10 grader. Og det skal ikke mer til for at insektene begynner å våkne til livet her på Finnmarksmålestokk, så er man jo på høyfjell. Så jeg håper at det kan bli litt brukbare forhold i morgen. Men jeg tror etter i morgen så er det bare å begynne å tenke på kanskje hva det ser tilbake. For da tror jeg det blir dårligere vær. Han melder helvete mye vind på onsdag, men det er ikke regn. Og når det er så mye vind og en rundt 4-5 grader, da tror jeg ikke noe vits i å fiske. Da tror jeg liksom godt bare å begynne å karre seg tilbake igjen. Jeg har en lang marsj å gå tilbake. Det verste er at det er motvind. Jeg vil jo ha mer vind, så, men det kan være tungt å gå imot vind. Derfor så håper jeg ikke at det blir nedbør. Å gå imot regn og kraftig vind, det er jo noe mannskitt. Så jeg får krysse fingrene for at det ikke blir regn. Jeg har jo mulighet til å vente til torsdag også hvis det er bedre å gå ned da. Men å være her en dag uten mulighet for å få fisk, det ser jeg litt mørkt. Det er et marginalt område man er på. Det må man jo bare se. Det er ikke bare å ha klaff med været her inne. Det er stor sjanse for å få enda verre vær enn jeg har. Jeg kan jo få snevær. Det kan du få. Buksa ble veldig våt nederst i dag. Jeg prøvde å henge den over den snora til tørk, men det går alt for sent. Men nå er den nye metoden min med å tørke over fotostativet. Som jeg egentlig fant ut bare fordi jeg hadde problemer med kamera som måtte tørkes. Og jeg må ikke bare henge over den snora. Og den metoden virker helt fantastisk. Nå har jeg tørket sokken. Jeg tør på et øyeblikk, og nå er det buksa. Så det der, det er virkelig en smart metode jeg anbefaler. Ha med stativ på tur. Kan du både ta bilder og tørke alt du trenger. Fantastisk. Det var en fantastisk morgen å våkne til. Så vannet liksom et speil. Helt fantastisk. Det er enkelt.
enkelt det var. Ja, nu var det bara idylliskt. Det blev frukost utendörs. Helt fantastiskt fint. Det här blir virkelig dagen på den här turen. Som må utnyttes. Det blir frukost ute i det fri idag. Jag bara njuter den här fantastiska morgonen. Tell det på ei hand hvor mange dager du har her inne i neste måned. Nå er jeg så vidt over syv. Jeg sov ikke så godt i natt. Jeg var litt sur i magen. Jeg var litt kaldt av nok vært. En god del minusgrader. Alldeles i natt, jeg var ikke soveposen helt god nok. Jeg våknet og tente solvarmen i teltet og så ut av at jeg bare sov. Jeg må nyte denne dagen. I morgen blir det noe om det, da må jeg betale tilbake for denne. Da blir det mest satans mye vind. Jeg får en rett i lån. Jeg skal betale på etterskudd på denne dagen. Nå skal vi bare kose. Thank you.
Ja, da vandrer vi videre mot Sassanjärjavrit. Det vannet er det jævlig lenge siden, 38 år siden har vært tatt med det vannet. Men det var på motsatt side. Nå kommer vi på andre siden. På motsatt side var det jævlig grønt å fiske. Vi tok til pina ikke fiske der, vi mistet sluka. Jeg tror det er bedre håpet hvor jeg kommer nå. Man vet ikke hvor man er der. Ja, hvor er man far? Ja, hvor er man far? Skal det bli kaffe? Ja, det blir kaffe. Nå er vi her. Ja, da skal det bli ostesmørbrød. Det blir neste prosjekt. Nå har man kan snadde. Ja, hønja, nå blir det ost og smørbrød og kaffe på en bar. Dere kan få mat senere. Og farlig skal ni fiskelamme på det. Kan dere få? Ikke visse dere. Ja, dere kan få det hver dag. Og så er det ost og smørbrød. Den er bare helt nydelig.
det. Det är så vi är vi. Har ni vitt i köljen? Det är slut på fiskebiten. Det är ju ett i dag. Rönja på plats här! Kolla mat! Ja, nu ska vi bygga den långa jämmars och jag har de här stövlarna inne. De har sett sina bästa dagar, jag hoppas dem. De håller vägen hem. Det hoppas jag verkligen, att de håller vägen hem. Men efter den här turen då så är jag bara investerad i något nytt. Ja, det är en del packa. Och vi är klart avmarsch. Det är bara att hive packning på oss. Ska vi börja gå. Han är ju i ledsida här. Han är mye vinner. De blir nog här när de kommer upp. Men det är blå himmel. Vi ska väl ha en beskyd. Och kanske det är tåka. Och hoppet håller sig.